Nikkel og Olivin AS ble startet av entreprenørfirma Leonard Nilsen og Sønner AS i 1988. Produksjonen startet året etter. I 1992 ble det finske gruve- og metallselskapet Autokumpu operatør, og i 1995 overtok Autokumpu aksjemajoriteten i gruveselskapet. Nikkel og Olivin utfører de geologiske undersøkelsene og planleggingen av gruvedriften samt oppredningen av malmen. Gruveentreprenøren Leonard Nilsen og Sønner utfører produksjonsarbeidet under jord. Malmen er fattig og inneholder bare 0,5% nikkel. Årlig produksjon ligger på omtrent 720 000 tonn malm. Av dette får vi omtrent 24 000 tonn nikkelkonsentrat, som gir 2800 tonn nikkel. All virksomhet, inkludert administrasjonen, foregår på Arnesfjellet, 400 meter over havet. Administrasjonen er liten. Karl-Erik Martala er administrerende direktør. Innkjøp og salg utføres av to personer. Administrasjonen har også en kontorassistent, en regnskapssekretær og en økonomisjef. Anlegget ligger praktfullt til med vid utsikt over Ofotfjorden. Vannforsyningen til gruva og verket er fra det oppdemte bruvannet, som ligger bare noen hundre meter lenger opp i lia. Vannet tas via et lite pumpehus. Arneshesten med norittbruddet, der det har vært produsert pukk. Diamantboring har vært utført i området, og forekomsten sydøst for dagbruddet ble påvist i 2000, og senere satt i produksjon. Underjordsgruva trenger store mengder frisk luft. Viftehuset i dagen inneholder fire vifter, som til sammen blåser 80 kubikkmeter luft per sekund ned i gruva. Huset har også styreskap for disse. Varmeelementer på 1 megawatt er nødvendig for oppvarming av lufta vinterstid. Like ved gruveinngangen ligger anleggskontoret til Leonard Nilsen og Sønner. Her sitter arbeidsledelsen for gruveentreprenøren. Lika alle opp til det beste. Det blir ikke andre effekter når det blir på omstøttene. Ok. Ja, vi hører. Hei da. Jeg sa han tar bilder på det just da man skal ta det i telefonen. Kommer noe med alltid. Før noen går inn i gruva, må en brikke med navn henges opp på denne tavlen. Det kreves en ganske stor maskinpark for å drive gruva. Lengst til venstre er oppredningen, i midten er knuseverket, og til høyre er kontorene til administrasjonen. I gruveavdelingen planlegges brytingen under jord på bakgrunn av de geologiske undersøkelsene. Dataprogrammene MineNet og MicroStation brukes til tolkning og modellering av malmen, samt til planlegging av ortene og strossene. Kartet viser alle nivåene i gruva på ett plan.
For å vedlikeholde kjørebanen inne i gruva brukes en Caterpillar veihøvel. Boring av ortsalver gjøres med en Tamrock Mini 206 med to bommer og en kurv for personell. Det tar omtrent 4 timer å bore en ortsalve, og det bores 65-70 hull per salve. Langhullsboring gjøres med en Tamrock Data Soro 620. Riggen kan utføre boringen av ett hull ubemannet, siden den har automatisk stangskifte. Vi har også en Atlas Copco H185 tunnelrigg. Alle riggene er elektrisk drevne. Strømforsyningen kommer via en 660 volt kabel. På nivå 150 er det et mindre sprengstofflager med nonelltennere og patronert sprengstoff. Hovedsprengstoffet er anolitt, som er en blanding av ammoniumnitrat, bedre kjent som kunstgjødsel, og dieselolje. Lading av langhullsalve på nivå 100. En nonelltenner settes i primeren fra Kimit og føres med ladekjepp inn i hullet. Anolitt blåses inn i bordhullet med ladebilen. Så kommer arbeidet med å samle alle luntene.
Disse blir først samlet i mindre bunter. Deretter blir de forbundet med en dynekord detonerende lunte. Til slutt brukes en vanlig tjærelunte som blir tent med en lighter. Vi er tilbake på nivå 100 dagen etter. De utsprengte mastene skal nå lastes. En fjernstyrt Tamrock Toro 650 brukes til å laste mastene fra strossa siden hengen ikke er sikret. Operatøren står i sikret område. Kaksboring gjøres for å bestemme malmgrensene for planlegging av langhulsboring. Til kaksboringen brukes en Tamrock Solo 606, og det tas én prøve per borstang. Prøvene leveres til laboratoriet, der de analyseres for totalt nikkelinnhold. Etter at en salve er skutt, må hengen renskes. Den gamle tunnelriggen brukes til riggrensk. For ytterligere å sikre berget blir det satt inn bergbolter. Etter boring må de settes inn manuelt og strammes med en muttertrekker. Bergboltenes lengde varierer fra 2-4 meter etter behov.
Bolten har en ekspansjonshylse i en ende, og i den andre enden, mot fjellet, monteres det en kule og en plate som skrues fast med en mutter. I røysa etter en langhulssalve kan det noen ganger bli storstein som må bores og sprenges, sprettes, som vi sier. Tunnelriggen brukes til å bore et hull i steinen. Deretter blir hullet ladet og steinen sprettet. Det trenger alltid en del vann inn i gruva, i tillegg tilføres det borevann. På nivå 170 ligger den automatiserte hovedpumpestasjonen. Pumpestasjonen har to pumpesett, hvert bestående av to varmvannpumper. Løftehøyden er 160 meter. Like ved pumpestasjonen er det også en friskluftvifte som blåser 40 kubikkmeter luft per sekund nedover i gruva. Kjøretunnelen, eller rampa som vi kaller den, er omtrent 4 kilometer. Den går fra nivå minus 35, som er det laveste nivået, og ut til dagen på nivå 375. Kjøretiden fra minus 35 til dagen er omtrent 15 minutter med 24 tonn last. Vi er nå kommet ut i dagen igjen. Bilen er på vei til grovknuseren, som er en morgårdshammer AR-180 kjeftknuser. Øverst til høyre er grovknuseren.
I midten sekundærknuseren, som en Simons 7-fot standard konknuser. Noen ganger kommer det for store steiner ut av gruva. Disse pekkes i dagen med en Komatsu PC-300 gravemaskin, forsynt med en hydraulisk hammer. Lastebilen har noen steiner som for store og tømmer lasset på plassen ved knuseren. En Volvo hjullaster henter malmen som pekket og tømmer den i innmateren til grovknuseren. Knusestasjonen styres av en operatør fra dette kontrollrommet. Transportbåndet fra grovknuseren til sekundærknuseren. Utmatningen fra sekundærknuseren. Fra sekundærknuseren til oppredningen går det et 50 meter langt transportbånd frem til magnetavkasteren som fjerner jernskrot fra malmen. Derfra går et 30 meter langt transportbånd inn til rågodssiloen inne i oppredningen. Det blir også produsert pukk, mest til eget bruk. Ved verket ligger et analyselaboratorium som analyserer nikkel, kobber og koboltinnhold. En knust prøve blir først malt i svingmølla. Vekten på prøven måles nøyaktig når den has i et måleglass. Det tilsettes også salpetersyre og brom. Prøven kokes deretter ut. Analyseringen foregår med denne AAS-analysatoren, som kalibreres med standardprøver ved oppstart og mens ukjente prøver tas. Hoveddelen av prøvene som analyseres geologiske prøver for tolking av malmen. Resultatet kommer opp på skjermen. Analyselister leveres til driftsavdelingen. Til venstre elverkstedet og det mekaniske verkstedet. I oppredningen skilles nikkelsulfidene fra gråberget.
Fra rågodssiloen mates malmen under en magnetavkaster og til sikten. Det godset som går gjennom sikten går videre til møllesiloen. Det som går over sikten går videre til finknuseren. Finknuseren er en Roxon 7 fot som knuser godset ned til mindre enn 10 mm. Fra finknuseren går godset tilbake til sikten og deretter til møllesiloen før det mates til mølla. Transportbåndet inn til mølla. Mølla er en Tellmann kulemølle som er 4 meter i diameter og 6 meter lang. Godset tilsettes vann i mølla og males ned slik at 75% av godset er mindre enn 150 mikron. Da er de verdifulle nikkelmineralene frimalt og kan separeres fra gråberget i flotasjonsprosessen. Det som kommer ut av mølla kaller vi en pulp. Pulpen går først til en skruklasserer. Partikler som er for store for videre behandling går tilbake til ommaling. To Krebs D15 hydrosykloner gjør siste klassifisering før pulpen er klar for flotasjon. Vi er nå inne i flotasjonsavdelingen der sulfidmineralene blir skilt fra resten. I forgrunnen salacellene fra første til fjerde rens. I bakgrunnen akercellene og en skrapercelle. Flotasjonen er en lukket krets der pulpen sendes gjennom cellene flere ganger. I disse doseringspumpene tilsettes samlereagense kaliumisoamylxantat. Det tilsettes 30 gram til 1 tonn rågods. Samlereagense gjør at nikkelsulfidene fester seg på luftboblene som blåses inn i bunnen av flotasjonscellene. Luftboblene blir forsterket av skumbyggeren MIBC. MIBC blir dosert ut i dette anlegget. Det brukes 40 gram per tonn råmalm. Akercellene utgjør første trinn i flotasjonen. Nikkelsulfidene kommer over kanten og sendes videre til salacellene for rens. Avgangen fra akercellene går til en større salacelle som kalles en skrapercelle. Overløpet fra skrapercellen går til rens. Avgangen fra skrapercellen er endelig avgang. Utløpet hvor den verdifulle delen av pulpen kommer ut fra skraper. Vi er nå kommet til de 4 rensetrinnene. Dette er vanlige salaceller. En gang iblant må kanten på overløpet skrapes manuelt. Avgangen fra fjerde rens går tilbake til andre rens, deretter til første rens, og så til skraperen. Avgangen fra skraperen er som tidligere nevnt den endelige avgangen.
De verdifulle delene fra overløpene samles i en kum med en sentrifugalpumpe i bunnen. Derfra pumpes pulpen opp til fortykkeren. I fortykkeren blir mesteparten av vannet skilt ut. Deretter pumpes fortykket konsentrat ut til vakuumfiltrene. Her suges vann ut av konsentratet. Ved puffblåsingen løsner konsentratet fra filteret og faller ned i konsentratsiloen. Den automatiske prøvetakeren tar tre prøver fra pågangen, konsentratet og avgangen. Nye prøver analyseres hvert sjette minutt i en Courier-røntgenanalysator. Dette er et viktig hjelpemiddel for å styre prosessen. Courier-røntgenanalysator er utviklet og produsert av Autokumpo. Oppredningen har et eget kontrollrom hvor hele prosessen styres. I kontrollrommet er det også et hvilerom. Det finnes også et eget elektroverksted. Og et mekanisk verksted. Noen ganger må reparasjonene gjøres ute. Fra konsentratsiloen på verket kjøres konsentratet til lager ved kaiområdet. Konsentratet inneholder omtrent 11,5% nikkel, 3,5% kobber og 0,5% kobolt. Årsproduksjonen på 24 000 tonn konsentrat inneholder 2800 tonn nikkel, 800 tonn kobber og 120 tonn kobolt. I alt arbeider det 110 personer ved gruva og verket. Av disse arbeider 55 hos Niklo Olovin og 50 arbeider for gruveentreprenøren Leonard Nilsen og sønner. Resten er andre innleide folk. Vi er kommet frem til siste fase. Konsentratet tømmes i lager ved kaianlegget. Pumpevannet fra gruva kommer i rørledning ned til settlingsbassengene på Fornes, der slam vil sedimentere og klaret vann slippes ut i sjøen. Avgangen fra flotasjonen ligger hovedsagelig i et stort deponi nede i Ballangens sentrum, kalt Ballangsleira. Det ligger ca. 7 millioner tonn avgang her. I de siste månedene av driften ble avgangen ført til bunnen av gruva. Så er det kommet en båt for å hente konsentrat. Kaianlegget med båten er godt synlig fra verket. Fra lageret kjøres konsentratet til transportbåndet med lastebiler.
Gruveanlegget ble nedlagt i oktober 2002. Knuseanlegget skal fortsatt brukes, men resten av maskinen i oppredningen skal demonteres. Transportbåndet er 132 meter langt. Det tar 6-7 timer å laste en båt. Vanligvis blir det skipet ut 2800 tonn per gang. Konsentratet går til Harjavalta i Finland, hvor Outokumpu har sitt smelteverk.